åpenbart. For altså, vi har jo hatt Shaquel Rehman her, og Semal Yücel, som har snakket, og de har jo, de har vel hatt kanskje litt tøffere runder, både med seg selv og skal vi si Oslo og Norge i bruddet med sin religion. Altså, men for din del så var det en bumpy ride, eller var det lang reise? Eller? Jeg tror at, for å ta de du nevnte, da, det er, så tror jeg de har vært mye mer konfronterende i etterkant. Mm. At når de har på en måte forlatt islam, så har de kanskje på en måte gjort det fordi de virkelig har følt at islam har vært veldig feil for dem, da, eller at det er et trossystem som har store mangler, eller er dårlig, og de da har vært aktive med å kritisere. Og det er jo naturligvis en del ting som en del blir provosert av. Og da skal og da tar man igjen. Ikke sant? Når du sier noe stygt om min religion, så tar man igjen, og så går man til angrep på hverandre. Mm. For min del så må jeg jo si at jeg liker ikke den der betegnelsen eks-muslim. Fordi jeg har ikke hatt, selv om jeg var muslim før og ateist etterpå, så føler jeg ikke at det var islam jeg forlot. For min del så var det mer et filosofisk spørsmål om altså, eksistensen, universet, om det finnes noe Gud, den type ting. Jeg har ikke noe problem med islam. Jeg hadde det fett som muslim. jeg har muslimske venner og familie, og vi har fortsatt masse muslimske kikker og tradisjoner, id og den type ting. Mm. Så jeg har ikke noe problem. Jeg er ikke eks-muslim så mye som jeg er eks-troende. Jeg skjønner faktisk akkurat, akkurat mener du ikke, men jeg kan relatere til det. Sånn, på et tidspunkt også, jeg var veldig, fra ikke har vært noe sånn voldsom krist, altså jeg har ikke hatt noe særlig religion i barndommen min i hele tatt, aldri vært noe troende, men på et tidspunkt så var jeg veldig ateist. Mm. Så skjønner du, altså jeg var ateist, helt til jeg skjønner som, altså det er veldig bastant sånn det, jeg følte at da er du liksom i en gruppering da, det er fort sånn at du er, jeg ble liksom på en måte mye mer aktiv og bastant og skal vi si binær, ensidig tankegangen på det, at liksom etter hvert da, så ble jeg mye mer både interessert i forskjellige religioner, historien, litt mer åpen til hele spørsmålet. Jeg ble mye mer agnostiker i det, altså på en måte jeg har ikke lyst til å si sånn, det er sånn eller sånn, det er ikke sånn og ikke sånn. Jeg er mye mer åpen for på egentlig, og det tror jeg kanskje når man blir liksom med alder også, at man blir sånn der, hvorfor er du så jævlig bastant på det tankesettet eller de meningene. Så sånn, liksom, agnostiker er sånn, mye mer riktig sted for meg å være på en måte hvor du har åpne for at det kan være noe mer med for eksempel kristendommen og islam og det der med spørsmål om Gud, komplisert er jo veldig, og det tror jeg var egentlig for noe Jordan Peterson gjorde, at jeg, og i diskusjonen med Sam Harris, at jeg liksom begynte å stille meg spørsmål på hva er egentlig, hva er det vi legger i ordet Gud da, og konseptet Gud og sånne ting, og det gjorde liksom at jeg fikk mye mer agnostisk tilnærming og inngang på religion da, enn på en måte før, liksom, når du er ateist, så er det veldig den der, dette er overtro, det er bare noen bøker, og ditt, liksom, det blir veldig sånn mimete på en måte, tror du hva jeg mener? Jeg skjønner akkurat hva du mener, og liksom, jeg har aldri følt noe behov for å ha et ateist-skilt på brystet da. Det er en ist-greie liksom, som også er litt sånn, det er istete. Ja, det er en isme det også, ikke sant? Og det blir, men jeg, altså, vitenskapelig sett så er jo det å være agnostiker det riktigste standpunktet, sånn sett, for du kan jo ikke vite at noe ikke eksisterer. For min del så tenker jeg at det er svært usannsynlig at noen av de gudene eksisterer som er på en måte beskrevet i de religiøse bøkene vi har da. Men som du sier, så er på en måte, religion er jo egentlig mye mer enn ja, finnes det en Gud, finnes det ikke en Gud. Det er jo for mange så er det identitet, det er fellesskap, det er solidaritet, det er selvfølelse, det er selvtillit. Mm. Det påvirker jo da mennesket helt inn i dypet på så mange måter. Og jeg er sånn, altså, jeg kan høre på islamsk musikk, for eksempel, sånn der sufi-musikk, ikke sant, som er veldig sånn beroligende og avslappende, og selv om de synger om Allah og Muhammed og den type ting, så synes jeg det er behagelig å høre på likevel. Mm. Hvorfor skal jeg på en måte ikke
ha det fint og høre på den, og fordi liksom, ja, greit, jeg tror ikke på at det virkelig finnes en Allah og den type ting, men hvorfor skal jeg ikke benytte meg av den gleden det ligger i å slappe av med sånn musikk og kose meg med det? Mm. Eller være sammen med folk som er troende og ja, og snakke om de tingene der. Og, så jeg, i det hele tatt så har jeg, liksom, jeg har aldri hatt en sånn konfronterende tone. Nei, du er veldig litt i offentligheten på det. Sånn. Nei, du bruker ikke offentligheten til sånn... Nei, jeg ser ikke noen poeng i det. Altså, det er, for meg så er det, ja, hvis du har lyst til å tro på det og finner en glede og ro i det, flott for meg. Altså, jeg har ikke noe problem. Jeg har ikke noe grunn til å gå og fortelle den personen at ja, men den religionen, det er mye fælt egentlig. Og de vet jo det selv, hva som står i bøkene. De har ikke noe behov for at jeg skal gå og fortelle dem det. Og de finner jo sin tolkning på sin måte og sin ro og glede i det, så hvem er jeg til å på en måte ikke unne dem det? Så jeg har et veldig sånn avslappet forhold til det egentlig. Hvordan er du også posisjonen din i forhold til sånn statsstøtte av religion og sånt? For det er jo sånn, der er jeg litt mer over på et område som jeg synes det begynner å bli problematisk, da. At vi putter, det er så mye midler, og det er så mange måter å karre til seg penger på i forskjellige trossamfunn, fra liksom Nordkapp til, til Lindesnes. Liksom. Det er så vage definisjoner på hva som er trossamfunn, og til å følge med, det er så mye tragiske, brutale historier, vitnesbyrd, folk som ikke kommer ut av det, og sikkert mange ting som gjør veldig mye bra for lokalmiljøet sitt også, som du ikke nødvendigvis leser så mye om, men er det liksom på en måte sånn all in all, med liksom alle de mulighetene her for å på en måte svindle systemet, og kjøpe seg eiendom, og masse sånne ting, altså, det er sånn, et eller annet som skurrer for meg der, og vi er vel et av de siste landene også som har putter så mye penger i religion. Da. Ja. Jeg tror ikke det er så fremtidsrettet, egentlig. Jeg ser jo for meg at det kommer til å ta slutt en eller annen gang. Ja. Og jeg skal innrømme at jeg ikke har tenkt over alle aspektene av det. Om det finnes gode grunner til å ha statsstøtte, og kanskje kan man da utøve mer kontroll med visse miljøer også, jeg vet ikke, på den måten der. Men jeg tror nok det går i retning av at fint, du har din tro, det skal du få lov til å ha, men det er ikke noe på en måte fellesskapet skal være med å finansiere. Men det er kanskje motargumentet der, er jo, noe som jeg også kan ha litt sansen for, er jo at hvis du på en måte gir disse miljøene helt sånn frislipp, da, og at staten ikke skal ha noe, eller fellesskapet ikke skal ha noe kontroll med dem, så får man kanskje enda flere av de fæle historiene, for det blir mer lukket, og de holder på for seg selv helt uten kontroll. Når du har en støtte, eller så har du jo visse kriterier og krav også, som de må oppfylle. Kanskje, jeg vet ikke, jeg har ikke tenkt ordentlig gjennom det, men jeg tror det går mot slutten for den type aktivitet. Ja, jeg håper litt det, men samtidig så ser jeg liksom det vanskelige politiske spillet rundt det. Hvis du skal ta vekk masse, og ikke erstatte med noe, så mister det på en måte, det er alltid et stort sånn velgegrunnlag som bare du bare, sånn, vet du, bare forsvinner under deg, eller fra deg, spesielt hvis du har en solid velgegruppe i befolkningen rundt disse knyttede spørsmålene her, da. Hvis du skal ta vekk, det er jo som sånn, bare ta vekk kongehuset uten at det er en dårlig sammenligning, men så bare ta vekk ting, altså bare sage det helt vekk fra alle budsjetter, og bare, da det er kanskje ikke sterke nok stemmer pro ennå til å gjøre det i forhold til hvor mange du faktisk, at det koster deg veldig mye å gå i med det sånn partipolitisk, da. At det er ingen som på en måte liksom ser den store gevinsten i det til det nødvendigvis blir en kjempestor samfunnsdebatt, så tror jeg liksom partiene er mye mer velvillig til å bli populistiske på det, da. Tror jeg, da. Ja, det er veldig interessant, liksom, at det er det politiske mediet og det med velgegrunnlag. Det er jo også, hvis for eksempel de store partiene går inn for å fjerne all statsstøtte til trossamfunn, så kan jo også det gi plass for andre politiske partier som er mer sære og mer ekstreme, som da kan komme på banen og måtte fiske i disse som har mistet statsstøtte, da, for eksempel, og begynne å på en måte trekke dem til seg. Det er også noe som kan hende at, sånn som du sier, at det holder folk fra å fjerne støtten her. Ja, men det er, man vet jo ikke hva, liksom, på en måte, hva som er på andre siden av det der, men dette her vet jeg jo ikke for sikkert, men jeg tror jo det er veldig mange som har den statsstøtteordningen av regioner som Norge har, da. Er det ikke Norge og Storbritannia? Tar jeg feil? Ja, jeg må gjennom at jeg ikke kan ikke nok om dette. Så det var ikke, det er jo, hvor gammel var du da, når du tenkte sånn?
altså, dette er veldig vanskelig. Det her transformasjonen skjedde? Ja, for dette en gradvis prosess. Vent meg. Det jo alltid å snakke gjesten bare videre. Og jeg skal bare snakke? Ja. Skal jeg vente? Trenger du mer drikke? Nei, jeg har fortsatt mye. Nei, altså det jo vanskelig å tidsfeste, ikke sant? Fordi det har vært for det første en gradvis prosess, og så det en bølgete prosess. Jeg husker at helt siden jeg var kanskje bare 8-9 år, og fordi blant muslimer så startet jo den muslimske oppdragelsen tidlig, så allerede da så var det jo snakk om at vi liksom lærte oss enkle religiøse regler og prinsipper om Gud og skapelse og den type ting. Litt sånn på et veldig sånn barnslig nivå selvfølgelig. Og allerede da så tenkte jeg at det var noe som skurret da, med den historien. Altså det med at alt skapt av en Gud, og det en ganske banal tanke, banal ateistisk tanke egentlig, men jeg husker allerede da tenkte jeg at ok, men hvem var det som skapte da den som skapte? Og ja, ja. Hvor går jeg? Så allerede da så hadde jeg den tanken, men så glemte jeg det bort, og liksom, du i et miljø hvor alle andre tror noe, det en del av de daglige ritualene, og du blir bare opptatt i det. Men hele tiden opp gjennom tenårene og sånt, så var det jo hele tiden, og jeg har alltid vært veldig interessert i astrofysikk da, og universet og sånt, så var det hele tiden den tankegangen om hvem det så, hvordan kan man noe så stort eksistere, og noe som så gammelt, og hvem det som står bak det, og så de tankene var det hele tiden. Og så hadde jeg en periode i livet mitt, i 20-årene, hvor jeg begynte å bli mye mer troende. Og det var nok sånn egentlig for å undertrykke litt de der, den tvilen jeg hadde. Fordi jeg syntes det var ubehagelig å ha den tvilen. Jeg følte jo meg litt sånn, litt skyldig. Jeg følte at jeg syndet ved å på en måte tvile på Gud. Og mye, og ofte så fikk man det, hvis jeg sa til noen at jeg driver og tenker litt på, så fikk man det svaret, nei, men da må du på en måte lære deg mer. Du må lese mer og forstå mer av det religiøse. Så det var nok det som en slags, at jeg begynte å bli mer troende og begynte å be 5 ganger om dagen i en periode. Og spesielt etter at jeg begynte på universitetet og begynte å komme i kontakt med andre norsk-pakistanere, så da på en måte fant man, jeg vokste opp på et sted hvor det ikke var andre innvandrere på vestkanten i Oslo. Oh ja. Og, hvor da? På Hovseter, så det var vestkantens østkant, men det var liksom, det var vi var den eneste pakistanske familien omtrent. Okay. Så i hvert fall da jeg kom på universitetet, så kom jeg i kontakt med andre norsk-pakistanere og begynte å finne den delen av min identitet. Da. Og syntes det var kult å være norsk-pakistaner, for jeg møtte andre kule folk. Og kom da også igjen mer inn i det religiøse, fordi på pakistanere så går det ofte hånd i hånd. Men så videre sånn utover 20-årene og kanskje 30-årene, så begynte jeg igjen å måtte ta tvilen min mer og mer seriøst og utforske den mer og mer. Og jeg tror nok mange som har vært gjennom den samme reisen vil kjenne seg igjen i at det kommer til et punkt hvor du på en måte innser at det på en måte en slags illusjon da. Og da raser egentlig hele korthuset sammen, og troen blir borte. Så det var nok et eller annet sted der da, slutten av 20-årene, begynnelsen av 30-årene, at det skjedde. Ja. Men jeg var ikke så veldig, det var ikke noe jeg på en måte fortalte andre om. Det var noe jeg holdt for meg selv, fordi jeg følte at det var det å komme ut av skapet som ikke troende hadde en veldig høy pris. Ikke først og fremst for meg selv, men kanskje mest for foreldrene mine eller familien min, som da må på en måte tåle det stigma og høre fra andre. Ja, hva slags far har du vært da? Hva slags oppdragelse har du gitt til sønnen din? Han tror ikke engang. Ble det noe case? Nei, altså, jeg tror ikke det, fordi Da jeg endelig var på en måte offentlig om det, så jeg tror nok kanskje foreldrene mine fikk høre det litt av noen, men jeg følte at jeg kunne liksom ikke la det egentlig være styrende for hvordan jeg skal fremstå foran andre, at det kan ikke hindre meg å være helt ærlig om hvem jeg er da. Mm.